Her viser vi deg hvordan du kan bygge inn en side fra søk og skriv i Canvas. Klikk deg fram til siden du vil vise. Helt nede på siden finner du en knapp som heter «Bygg inn». Når du åpner denne, får du opp en kode som du kan kopiere og lime inn i Canvas. Her er vi over i Canvas. Vi har gått inn i et emnerom og ser ulike moduler. Legg til et nytt element under moduler og velg side i rullegardinmenyen. Gå inn på siden du har laget og velg rediger. Nå får du opp en helt tom side. Det her vi skal bygge inn søk og skriv. For å få koden du har kopiert til å fungere, må du bytte til HTML-editor. Denne finner du nede til høyre. Klikk videre til Raw HTML-editor i venstre hjørne. Lim inn koden og legg eventuelt til din egen tekst. Nå er du ferdig og kan lagre siden din.